Hallo, hallo, dette her er Snippy, og velkommen tilbake igjen til den 19. episoden av Kampen om gullet. Dette her er serien der vi begynner i 10. divisjon, og så går vi hele veien opp til 1. divisjon. Forhåpentligvis så klarer vi å ta gullet i 1. divisjon også. Det er planen, og det skal jeg selvfølgelig gjøre uten å kjøpe inn noen FIFA points, uten å kjøpe inn mynter for ekte penger, kun de mynterne som jeg får på spillet. Og selvfølgelig, season ticket pakke, der får jeg ei hver veke. Denne gangen så fikk jeg ikke noe bra i season ticket pakke. Pleier egentlig ikke å få noe bra i disse pakkene her. Montanes er vel den beste spilleren her, så det er ikke en sånn kjempebra pakke dette her. Men jeg får jo inn litt kontrakter, litt helbredelseskort og litt sånne kort, og det er ganske greit å ha i klubben hvis det trenger det. Det beste jeg har fått i pakke på denne serien her, det tror jeg er Xavi, som jeg fikk for lenge siden. Uansett, dette her er det laget som jeg har nå. Et ganske bra Premier League-lag, Lukaku og Remy på topp. Og så har jeg Gerrard og Leroy Fair på midtbanen nå. Egentlig så er jeg ganske fornøyd med dette laget her. Føler at det spiller ganske bra, og det har spilt en god del gode kamper for meg. Jeg har et andre lag også, og det ser sånn ut. Dette her er da et Serie A-lag. Med et lite innslag av nok av to brasilianere fra russisk liga. Litt dårlig kjemi på Hulk, så det er mulig at jeg kommer til å bytte ut Hulk etter hvert. Men det får vi se på, uansett, det som tok og gjorde det var rett og slett at jeg kjøpte. Eller ikke kjøpte, men jeg lånte inn en spiller, Arturo Vidal, lånespiller. Han kan jeg ha i 5 kamper i klubben. En veldig bra midtbanespiller som spiller på Juventus, Vidal. Velkommen til klubben, og det betyr selvfølgelig at jeg må ta vekk en spiller. Og jeg lurte litt på hvem jeg skal ta vekk, fordi at De Rossi, han har spilt veldig bra på laget mitt. Dessuten så er han en veldig bra defensiv midtbanespiller. Kanskje er Vidal litt for offensiv for dette laget her, men jeg tar hvertfall og setter han inn, så får jeg prøve han og Pogba på midtbanen nå. Se om det går, hvis ikke så får jeg ta og putte De Rossi tilbake igjen i klubben, og så heller ta og bytte litt på Pogba og Vidal. Og det har gått ganske så bra i 5. divisjon. 3 seier har jeg, 2 uavgjort og 1 tap. Og jeg har 4 kamp igjen, jeg trenger 5 poeng for å rykke opp. Så kanskje klarer vi opprykket i denne episoden her, da hadde jo vært det verste. Vi får 5600 mynter for å rykke opp og 7000 for å ta mesterskapet. Så forhåpentligvis så klarer jeg å ta mesterskapet. 7000 mynter, det hadde vært utrolig bra. Dere har kjøpt masse bra spillere for de mynterne der. Uansett, neste motstander, det er Nathans XL, han har et sånt lag. Sturridge og Balotelli på topp, han har Oscar. Så han har et veldig bra Premier League-lag. Balotelli, han er utrolig sterk, og Sturridge er utrolig rask. Så de to spillerne der, de er jeg nødt til å passe ekstra godt på i denne kampen her, sånn at ikke de klarer å score mål. Uansett, nå er kampen i gang, og det var motstanderen min, så fikk jeg til å begynne med ballen. Men han fikk ikke ha den ballen lenge, fordi at etter bare 4 minutter så kommer Sau lure seg inn bak forsvaret og skårer det første målet mitt. Det er ikke gått 5 minutter av kampen i gang, og jeg gleder 1-0, så det var jeg utrolig glad for. Men jeg måtte ta og passe på, fordi at det er lenge gjennom kampen, og Sturridge får et utrolig bra skudd der. Balotelli er selvfølgelig på returen, og der er det 1-1. Kun 3 minutter etter at jeg skårte det første målet mitt, så skårer han mål, og det er 1-1. Kun 7 minutter gått av kampen, og jeg var litt irritert at jeg slapp inn et mål så tidlig etter at jeg hadde skåret målet mitt. Men jeg kunne ikke være irritert så lenge, jeg måtte bare ta og fortsette å presse. Pogba, og der er Ibarbo. Ganske bra sjanse der, men dessverre så var det ikke noe mål. Ibarbo igjen, han har så utrolig bra fart, og han er utrolig sterk. Utrolig vanskelig for motstanderen å stoppe han. Dessverre så er ikke skuddet hans like bra, så da gikk jeg utenfor mål. Og så mot sanden min så fikk jeg en bra sjanse her, Sturridge. Header han, men der er Buffon med på notene og klarer å redde den ballen her. Min tur, Ibarbo, han var utrolig bra i den kampen her. Her skårer han mitt andre mål etter 35 minutter. 2-1 til meg. Og motstanderen min, han har rett og slett store problemer med å stoppe Ibarbo. Det har vært flere ganger at jeg har vært nesten igjennom med Ibarbo, men at han har klart å stoppe meg i siste liten. Han fikk et skudd her, men det er klart det Buffon å redde ganske så greit.
Og så kom jeg, fikk en ny sjanse her, er det gått 39 minutter av kampen. Selvfølgelig i Barbo igjen. Men skuddet utenfor igjen. Han har ikke sånn kjempebra skuddfot dessverre. Men det var uansett det som skjedde i første omgang, fordi at nå er omgangen ferdig. Som du ser på kampfakta så er det ganske så lik statistikk her. Han har litt mindre skudd enn meg, men han har ett mer skudd på mål, og jeg har bittelitt mer ballbesittelse enn han. Men jeg leder kampen 1-2, så det er jeg ganske fornøyd med. Da er andre omgang i gang. Sau, han skulle gå hele veien, men han ble ganske så hardt taklet der. Og jeg tenkte jo at dette da må nå være gullkort. Dessverre så var det ikke gullkort. Hulk skyter rett i muren. Sau er på returen, og fy søren, dette kunne blitt et kjempebra mål. Og Fernandes, han har i hvert fall ikke en god skuddfot, så han klarer å skyte den ballen utenfor der. Men en kjempestor sjanse til meg i hvert fall i starten av kampen. Men så skulle motstanderen min komme på en ganske bra sjanse her. Buffon, han klarer akkurat å bokse ballen ut til corner. Og motstanderen min kom på enda en sjanse. Her er det Sturridge, han er så utrolig rask. Skyter heldigvis rett på keeper, og utrolig stor sjanse der i Barbo. Videre til Sau. Sau inn til Hulk, Hulk ut til Vidal. Og Vidal prøver seg på et skudd, men der klarer keeperen å redde. Men så skulle jeg få en corner, og jeg sikter på Pogba, men Kastan er der, og han tar og heller ballen i mål, så da leder jeg 1-3. Det er gått 75 minutter av kampen, og nå ser det veldig bra ut for meg. Jeg leder 1-3, og ser ut som at jeg skal ta og vinne denne kampen her. Han får seg et utrolig bra skudd der, heldigvis jakta utenfor mål. Jeg tok og forsvarte meg ganske bra i slutten av denne kampen her, så motstanderen min klarte ikke å komme på noen sjanser. Så det var ganske bra, jeg vant 1-3, og jeg var ganske fornøyd med det. Sau, veldig bra i Barbo, og spilte en ganske bra kamp, som du ser her. Sau ble man of the match, og jeg får 682 minutter for den seieren der. Som du ser på kampfakta, ganske så likt med både skudd på mål og ballbesittelse, men jeg var litt mer farlig for mål enn da så han var, derfor så vant jeg kampen. Og jeg er oppe i 14 poeng, jeg trenger kun 2 poeng for å rykke opp, så kanskje jeg klarer meg å opprykke allerede i neste kamp. Ja, ja, da har vi vunnet den første kampen i denne episoden her, og jeg er ganske fornøyd med det laget her, det har spilt utrolig bra. Men vi har et lag til i denne klubben her, så jeg er nødt til å spille en kamp der også. Det er selvfølgelig Premier League-laget mitt, et ganske bra lag da også. Men jeg merker at Schürrle, han hadde litt dårlig form, så han fant ikke ut rett og slett at jeg skulle ta og gi et formkort. Jeg har jo åpnet en del sånne season ticket-pakker etter hvert, så jeg begynner å få en del fysisk form. Har ikke brukt så mye fysisk formkort tidligere, så jeg har en del i klubben nå. Og så tenkte jeg at jeg skulle ta og gjøre en ting til før jeg spiller neste kamp. Rett og slett kjøper jeg inn en ny spiller. Og den spilleren jeg kjøper inn, det er Matic. En veldig bra defensiv midtbanespiller fra Chelsea. Fikk han for 2200 mynter. Så Daniel, nå har jeg kjøpt Matic. Håper at han er bra. Du har tipset meg en del ganger om at jeg bør kjøpe denne spilleren her, så forhåpentligvis så klarer han å spille bra for meg. Han ser i hvert fall ganske bra ut til en defensiv midtbanespiller å være. Han har 80 forsvar og 85 fysikk, så det er veldig bra. Liverpool Fair, du må dessverre gå og sette deg på benken nå, fordi at vi har en ny spiller i klubben som har lyst til å spille noen kamper. Sentral defensiv midtbanespiller er han selvfølgelig. Søk i min klubb, der finner han Matic inn på laget. Litt spent på hvordan det går med Matic og Gerrard på midtbane. Begge er litt defensive midtbanespillere. Kanskje burde ene spilleren vært litt mer offensiv, men da får vi ta og se på. Kanskje så går det helt fint. Uansett, Salah han har ikke flere kontrakt igjen. Og jeg lurte på om jeg skulle ta og gi henne en ny kontrakt, men så tenkte jeg at jeg har faktisk en spiller på benken som ikke har spilt i klubben min på en stund. Lone Sterling, han spilte jeg litt helt i begynnelsen av kampen om gullet, så spilte jeg med han i en kamp eller to, tror jeg det var. Men var ikke helt fornøyd med hvordan han gjorde det i klubben da, derfor så tok jeg og satte han på benken. Men nå synes jeg at han har sittet der lenge nok, så nå får han ta og komme inn på laget. Og forhåpentligvis klarer han å bevise for meg at han fortjener en plass på det laget der. Så nå er det på tide å spille en ny kamp. Spille mot Milan 96, han har dette laget her.
et utrolig bra lag. Aguero, Hazard, har han Jovetic, Willian, Ramirez, han har et veldig, veldig bra Premier League-lag her. Så dette her kommer nok til å bli en vanskelig kamp, da kan vel se sånn ut. Og ikke nok med det, han har til og med The Special One, Jose Mourinho, som trener, så kanskje kommer det til å bli en vanskelig kamp etter her, uansett, jeg begynte med barn. Men det var han som skulle få den første sjansen, Aguero kommer seg igjennom, men heldigvis så skyter han den ballen i nettveggen. Og så var det min tur å få en sjanse, Gerard prøver seg på et skudd der, men da går dessverre en del over mål. Men jeg får et frispark, og Gerard prøver seg igjen, men dessverre denne gangen så gikk det rett på muren. Men jeg ga meg ikke da, for rett etterpå så kommer Remy i en utrolig stor fart her, og skuddet er utrolig bra, og han skårer det første målet mitt i denne kampen. Det er kun gått 15 minutter av kampen, så jeg var utrolig fornøyd med å få et mål så tidlig. Publikum var også fornøyd, og de skulle få mer å være fornøyd med, for rett etterpå så får Sterling ballen. Sterling går forbi, og han tar og sender ballen ganske så fint i mål, og det er 2-0 til meg. 18 minutter er gått av kampen, og jeg leder plutselig 2-0, så dette her var utrolig bra. Publikum er helt i ekstase, som du ser. Men så kommer motstanderen min tilbake igjen. Ganske nært mål dette fra Aguero. Heldigvis så klarte ikke han å score mål. Men her får han en sjanse til. Jovetic kommer seg forbi. Selvfølgelig så scorer han mål. Buffon klarte ikke å redde den, og der er det 1-2 etter 24 minutter. Ganske så irriterende for meg at jeg slipper inn mål rett etter at jeg har skått mål, det synes jeg. Lukaku, han gjorde det uansett godt igjen, og han skårer det 3 målet mitt. 3-1 er stillingen, og det har kun gått 30 minutter av kampen, så det har vært ganske masse mål i begynnelsen av denne kampen her. Men i siste delen av denne omgangen her så skjedde det ikke så veldig mye. Uansett, jeg leder, og jeg har flest skudd på mål, jeg har best ballbesittelse. Så jeg vil si at det er en fortjent ledelse. Uansett, nå er andre gang i gang. Og i andre gang så skjedde det egentlig ikke så veldig mye. Her får han et frispark, så det er ganske bra. Howard klarte å redde den. Han får et skudd til, Howard redder den greit. Og det er egentlig det som skjedde i andre gang av denne kampen her. Det var ikke så mye som skjedde, jeg klarte å ha ganske greit forsvar, og han forsvarte seg bra han også. Så det betyr at jeg vant denne kampen her. Remy vant man of the match. Jeg vant 1-3, 694 minutter får jeg for den seieren der. Og som du ser på kampfakta, så har jeg flest skudd på mål og best ballbesittelse. Så det var fortjent at jeg vant den kampen. Og det betyr at jeg har rykket opp til 4. divisjon. Jeg har 17 poeng, trengte 16 poeng for å rykke opp, men 19 poeng må jeg ha for å ta mesterskapet i denne divisjonen her. To kamper igjen, så da kommer nok til å gå ganske så greit for meg å håpe. I neste kamp så har jeg planer om å fortsette å spille med dette laget her. Remy, Lukaku på topp, de har klart seg ganske bra, og Sterling han har faktisk klart seg ganske bra. Skåret mål i siste kamp, og synes han spilte ganske bra, så han får løp til å fortsette på høyre vingen. Coleman, han må få seg en kontrakt, ellers så ser det vel egentlig ganske greit ut på resten av laget. Så jeg tror det bare er å starte opp den neste kampen. 17 poeng har jeg, jeg trenger 19 poeng for å ta tittelen i 5. divisjon. Da får jeg 7000 mynter, og da har det vært utrolig bra. Har hatt veldig bra form i det siste. 3 seier på rad har jeg hatt de siste kampene. Forhåpentligvis så klarer jeg å ta min 4. seier på rad i denne kampen her. Møter en som har et lag som heter Solo Le Mayo. Han har Benteke, Dumbia på topp, Drogba og et ganske bra lag ellers. Benteke, Dumbia på topp, der har du i hvert fall mye fart og du har mye styrke. Drogba også er veldig bra der fremme, så da kan hende at det kommer til å bli vanskelig der. Må i hvert fall passe ganske godt på både Dumbia og Benteke der fremme. Som du ser her, så gjorde jeg ikke det så veldig bra. Dumbia gikk forbi hele forsvaret mitt og klarte selvfølgelig å score mål. Det kun gått 3 minutter av kampen. Og jeg var ganske irritert på at jeg klarte å slippe han forbi hele forsvaret mitt der. Burde jeg klart å stoppe han. Men uansett, han scoret det første målet. Her kommer jeg med Gerard, og veldig synd at jeg ikke klarte å score mål der, fordi at det var ganske nært. Dumbia igjen, sender videre til Benteke, og
Benteke prøver seg på et skudd, da går heldigvis ut av formål. En veldig dårlig start av meg på denne kampen her. Motstanderen min har allerede fått et mål og en bra sjanse. Her prøvde jeg på et skudd med Gerard, men det er langt over mål. Gerard igjen, sentrer videre til Lukaku, og Lukaku prøver seg på et skudd, men keeperen er å klare å redde den. Og her er det Drogba, sender han opp til Janusjai. Videre, til slutt så er det Dumbia som får tak i banen, men klarer heldigvis ikke å score mål. Og det var det som skjedde i første omgang. Veldig, veldig dårlig omgang. Som du ser her, jeg har de fleste sjansene i denne omgangen her. Jeg har også best ballbesittelse, men Dumbia klarte å gå forbi hele forsvaret mitt og score mål etter 3 minutter, så derfor leder motstanderen min med 1 mål. Men det er en hel omgang igjen av kampen, så det var mulig for meg å ta igjen dette her Gerard med et ganske greit skudd, men keeperen klarer å redde en ganske greit Remy videre til Lukaku, og der skårer faktisk Lukaku mål, og jeg trodde faktisk at det var en scoring der, men dommeren har blåst av for offside, og det var ganske kjedelig. Der trodde jeg at jeg fikk målet mitt. Som du ser på reprisen her, så er Lukaku akkurat i offside når banen kommer, og dessverre så ble det målet der annullert. Og dessverre for meg så skjedde det ikke så veldig masse mer i den omgangen der. Motstanderen min får seg et siste skudd, og da var kampen ferdig, og jeg har tapt den kampen her 1-0. Dumbia skårte det eneste målet i kampen etter 3 minutter, så det var ganske så kjedelig. 617 mynter får jeg for da tapet der, og som du ser på kampfakta så var det vel ganske jevnt kamp. Jeg har litt flere skudd enn han og litt bedre ballbesittelse, men han skårte det eneste målet i kampen, og dermed så tapte jeg hele denne kampen her. Og det var jo veldig kjedelig fordi at det betyr at vi fremdeles trenger 2 poeng for å ta titelen i 5. divisjon. Men da skal vi ta og gjøre i neste episode. Nå er denne episoden her ferdig. Tusen takk til alle sammen som har fulgt med på denne episoden her. Ta gjerne og abonner på kanalen. Snart så når vi over 1000 abonnenter. Det er helt fantastisk. Tusen takk til alle som abonnerer. Og så tar vi og snakkes i neste episode av Kampen om gullet. Det tar sikkert ikke så lang tid før neste episode skjer. Så bare følg med på kanalen, og så snakkes vi. Ha det bra!